Her har vi fått en vikar på sang, som har fått forberedt seg omtrent akkurat like lenge som siden hadde vært spurt, og det er 21 minutter siden. Så det synes jeg dere kan klappe for, og vil det stille opp her. Så syng for at Astrid har dessverre så store mandler at det bare er så vidt å få puste. Vi skal starte med en sang som heter Radioactive.